Hallo, Alfa Foxtrot. Dette trollmann. Hører du meg, lokkedue? Dette kokkelue. Jeg hører deg, blåmann. Nei, Sly. Jeg heter trollmann, og du heter lokkedue. Jeg hører deg høyt og tydelig, blåtann. Nei, jeg... Glem det. Du tar ikke dette alvorlig. Det har du rett I. Hør her, Bentley. Jeg vet at det første gangen du ute I felten, men du blir nødt til å slappe av. Hvis vi skal få tak I de clockwork-delene, må du være klar. Så hva din status på forståelig norsk? Jeg har innrettet meg I kjelleren, og jeg ganske sikker på at jeg kan få koblet vareheisen hvis du kan skaffe strøm fra sikkerhetsstasjonen. Det kan ta litt tid, men jeg skal finne en måte å komme meg opp dit på. Nå skal jeg ta alarmsystemet. Lyskastere koblet ut. Det var lasersikkerhetssystemet. Nå tar jeg sikkerhetsporten. Simsalabim, alt klart. Takk skal du ha. Til å være første gang gjorde du det ganske bra. Aksjonen langt fra fullført. Nå som laserne og lyskasterne koblet ut, Murray forhåpentligvis på vei inn I stilling for å møte deg. Jeg blir her og gir datasupport mens du fortsetter. Oppbevares clockwork-delene der oppe. For å komme inn må du treffe Murray på det avtalte møtestedet. Dessverre veien gjennom hagen proppfull av vakter. Ikke noe problem. Jeg går bare omveien rundt. Hvis jeg husker riktig, må du hoppe og trykke på sirkelknappen for å løpe I tau. Min etiopiske ankomst? Nei da, Murray. Jeg holdt meg på god avstand. Bra, bra. Mitt mageplask kjenner ingen venn eller fiende. Bare ødeleggelse. Ja, kunne kanalisere noe av den rå sikkerhetsporten? Så klart! Den ingenting mot Murray-gutten. Ok, alt klart. Nok en hindring står foran deg. Frykt ikke. Jeg skal tøye den som sannheten. Bra jobba, Murray. Du virkelig slaget. Den store kroppen min for mye for det filetauet. Gå inn alene og lås opp dørene fra innsida. Jeg venter ute på gangen, så jeg kan hjelpe deg med å bære ut clockwork-delene. Thank you.
skjønner jeg ikke, Sly. Klokkverkdelene skulle vært her. Dette er helt feil. Vi må avbryte aksjonen med en eneste gang. Stå stille, Cooper. Politibetjent Fox, like forutsigbar som alltid. Men dere kjeltringer er så forutsigbare. Dere vender alltid tilbake til åstedet. Åsted for hva da? Jeg har ikke stjålet noe, ennå. Og jaså? Hvem var det da som brøt seg inn i går og stakk av med alle clockwork-delene? Du har motiv. Har noen stjålet delene allerede? Ikke spill dum overfor meg. Kanskje det ikke var han, Carmelita. Måpe om innpå og antallet drepte vakter tyder på at det var klåbanden. Klåbanden? Konstabel Nila, jeg ga deg lov til å være med i kveld for å gjøre grevinnen en tjeneste. Jeg trenger faktisk ikke hjelp. Det tror jeg du gjør. Se på faktaene. Faktaene? Sly Cooper er jo her. Jeg tok han på fersken. Jeg sier bare at det finnes andre kriminelle i verden enn... Sly Cooper! Etter han! Stopp! Hei, Sly! Vent litt da! Få ut fingeren, Murray. Vi må vekk! Her kommer tilbake din oppvassbjørn! Dette var... Tja, nå begynner moroa. Stans! Dette begynner å bli litt tett. Gå og varme opp bilen, så skal jeg holde Carmelita i sjakk. Dere skal i pengammen. Hent meg på møtestedet. Før eller senere må du stoppe. Carmelita er like sinna som hun pleier. Hun er egentlig ganske søt når hun er sint. Og hun der, konstabel Nila. Var det da hun nevnte klåbanden? Eller var det et bevisst hint? Uansett er det den eneste ledetråden vi har på jakten etter de manglende clockwork-delene. Clockwork. Han var grønn av misunnelse over Cooper-klans ry som mestertyver. Er det upassende å kalle ham et monster? Nei, slett ikke. Hvem holder seg i lire 100 år bare for å utrydde etterkommerne til en rival? Forestill deg det hattet som ligger bak beslutningen om å erstatte den døde kroppen sin med et maskineri uten sjel. Til sist virket det, og Clockwork levde videre. Han tok kverken på foreldrene mine, og jeg havnet på barnehjem. Der møtte jeg kompisene mine, Bentley, gjerne blant oss, og Murray, som har musklene. De ble den familien jeg trengte. For 2 år siden trodde jeg at jeg var ferdig med det. Så naivt å tro at jeg bare kunne sette en stopper for så mye hat. Nå er han tilbake. Riktig nok i deler, men trusselen er reell. Er klåbanden egentlig klar over hva de har stjålet? Jeg vet ikke hva fremtiden vi bringer. Men jeg vil ikke la den være en gjentagelse av fortiden.